Nåd skall vi spise, Johannes, spise, Johannes. Og ikke, ikke spise mer geit. Jo, jeg gjør det. Horoskopet for I dag. Hva vet jeg? Kepsen 22. juni til 22. juli. Det kommer til å forfeidelige ting. Uhyggelig katastrofe. Dette går ikke... Nei, I dag tror jeg at jeg holder I sengen. Nei, jeg mener at jeg tror jeg holder I kjakken. Hjelp! Åh, oh, hjelp! Nei. Hjelp! Jeg hører ingenting. Nei, hjelp! Hjelp! Oh, hjelp! Nei! Jeg ser ingenting. Jeg ser ingenting. Nå håper jeg dette her viktig, for horoskopet mitt for I dag, det nemlig ekstremt dårlig! Åh, oh, oh, ja, men snille sorte sviske! Dette veldig viktig! Vi har nemlig mistet det kjæreste jeg eier ned I denne kommen her! Det kjæreste du eier? Ja. Ditt barn? Nei! Din mann? Nei! Er det hamsteren din da? Nei da! Katta di da? Nei. Akkelysa di da? Nei, men det min lykkebringende harelab. Den ligger der nede I kloakkslammet. Du skulle vel ikke tilfelligvis være I den harelabben som ligger der, vel? Nei, men falt den ikke lenger ned, altså? Nå du så god at du ser hva du har stelt I stand ved å få meg ut på en dag som denne, når alle himmelens stjerner står og kaster død og fordeivelse på mine gjengepeisån. Vær så god, du kan ta dette her. Jeg så allikevel helt fortapt. Adjø. Ja, men snill. Hallo, svarte slamske. Hallo, dette her bladet, det gjelder fra I fjor. Det fra I fjor. Det gjelder ikke nå. Det gjelder ikke nå. Ja, så sier jo det, du. Ja, men tusen takk allikevel. Åh, snille, svarte, slamske maske. Ja. Mm.